seg at de skulle stjæle rundstykkene mine, så hun var sånn, jeg måtte passe på dem. For det var liksom, det noe med den der, den dufta av når noe serveres ferskt. Og hvis du da forkjøler og tett i nesa, så... Finns det nåde for det, ja? Vi hadde en utrolig fin kveld i går. Jeg snakket om en del av Jesus som handler om det at Jesus han var en rabbi med autoritet. Så han var en læremester med autoritet, og han sa «Følg meg», så mente han det. Og når de fulgte ham, så mente de det. Med hele seg. Så jeg skal ikke ta den om igjen. Men jeg har lyst til å ta deg med. Vi skal inn i Bibelen etter hvert, men jeg fikk jo også nåde til å reise til San Diego i sommer. Jeg har en venninne der som jeg møtte i Israel. Jeg holdt på å avlyse. Så jeg også for å få reist, så måtte jeg ta det på sånn der Klarna avbetaling, vet du, sånn. Bare for å få gjort det. Nå er billetten betalt, så nå er det i orden, men vanligvis har man jo ikke så mye penger da. Men i hvert fall så jeg måtte bare liksom gjøre, for jeg kjente i mitt hjerte at jeg skulle reise. Jeg tenkte, hva skal jeg da? Hva i alle dager skal jeg i San Diego liksom? Hallo, hva? Og folk sier, å, du skal bo, skal du preke meg? Jeg sier, hva skal jeg? Jeg vet ikke. Hvorfor det? Jeg vet ikke. Så Jesus han sier, følg meg. Hvor da? Jeg vet ikke. Ja, hva skal vi gjøre da? Jeg vet ikke. Jeg hadde ingen anelse, og folk spurte jo, ikke sant? Og så og husen jeg skulle besøke også, jeg fikk lov å bo privat hos henne, så sier jeg at ja, jeg har noe spesielt du har lyst til. Har du kommet? Nei, vet ikke. Nei, det er ordentlig, vet du. Men herren har talt. Hva skal vi? Vet ikke. Uansett da, mens jeg var der sånn, så var jeg liksom, jeg kan ikke ta hele den, det var cirka en uke jeg var der. Det skjedde mye forskjellige ting å ta, så vi bare gikk, og så bare plutselig fikk jeg bikkje i fanget, og så ble eieren til bikkja helbredet, og litt sånn forskjellig, så det er liksom litt sånn normalt kristenliv når man ute, og det er bare sånn, ja, det er en litt annen historie da. Det er ikke det jeg skal fortelle, men det var liksom litt sånn normalt. På et tidspunkt, og dette her det skrev jeg faktisk om i bloggen min, hvis det noen som har sett den, vi har en hjemmeside, og det hender jeg skriver hvis det ting som setter seg fast i hjertet mitt da. Men i hvert fall i denne her, så en av dagene da, så skulle jeg og Anita, som hun het, fint navn. Vi skulle litt fatt, visste ikke hva vi skulle gjøre, så vi sa, ok Jesus, du får lede du. Da får du glede, får du fortelle. Så som sjåfør og så videre, så sitter jo Anita, og så heldigvis så slapp jeg å kjøre bort til deg, for det trenger du nå da. Men i hvert fall, og så sier han, ok herre, hvor skal vi kjøre henne, hvilken retning skal vi ta, for det er trafikkaos og bla bla bla. Så hun liksom på en måte bare går på den her lille stemmen da. Så nei, du skal ikke ta det her, du skal ta neste til venstre, og så videre sånn. Og hun tar av da der hvor hun kjenner hjertet sitt seg ledet til å kjøre, og får en parkeringsplass der, det er umulig, men akkurat da, så var det en parkeringsplass, og det vi parkerer, så ser vi rett opp på et kirkebygg. Og bare sånn, hva? Og foran dette kirkebygget, så er det en statue. Og denne statuen, den er jo så utrolig spesiell. Men jeg hadde feil holdning. Jeg hadde på et eller annet mystisk vis, jeg som er så glad i å preke om frihet og nåde, og Jesus elsker deg, og altså i det hele tatt. På et eller annet vis var det noe som hadde sniket seg inn og satt seg fast. Og tydeligvis hadde det vært der en stund. For når jeg satt der i bilen og løftet blikket, så sier jeg, hva slags kjerke er det der? Nei. Det ser litt sikkert ut som det er helt sånn kjerke jeg vil gå inn. Vet ikke helt om jeg skal si hva slags kirke det var. Men det var sånn, nei. Det var min reaksjon. Anitas reaksjon var sånn, Jesus, tusen takk! Og jeg tenkte, jeg vet ikke hva slags kjerke det er. Men denne statuen er det for meg.
Hva i all verdens navn, hvor kom det derfra? Og så, i det vi går ut av bilen, Anita, hun jo sånn, «Åh, kan du ikke stå og holde seg fast i bilen?» Og jeg tenkte, det var voldsomt overreaksjon da. Herligheten, det jo bare bygg og en statue, du tar deg sammen da, det jo liksom, det jo folk her. Ikke sant? Så jeg går jo ut av bilen, ikke sant? Og sånn, ja, det jo greit det. Og hun sjangler ut og holder seg i tre og går i kni, og jeg tenker, jeg finner ikke henne, jeg må rykke henne, ikke henne. Nei, jeg bare ute her og går tur. Så tror jeg reiser seg med opp, da. Og kommer samlet liksom, over den gangveien og mot denne statuen. Og slipper veska sin buff rett på bakken og samler resten og ramler på kne. Og jeg er der. Ja, men kjære, du kan ikke bare slippe fra deg veska di der, for du kan jo komme og stjæle den. Jeg må jo passe på den der veska. Jeg var helt der og tenkte, men ta noe mer av veska. Jeg tenkte ikke på at jeg kunne ta med meg da, men jeg var liksom, jeg sto der og sa, og hun var der sånn og bare, yes! Min Jesus jo helt overgitt i sin kjærlighetstilbedelse til Jesus. Og så kom jeg da. Jeg ser på meg ærlig, altså det var sånn der, at når skjedde det her? Jeg har jo alltid ligget strøtt og elsket Jesus. Jeg har jo vært flat overalt. Jeg har jo ramlet ut av biler fordi at jeg har vært så forfjansa og bedugget av Jesus kjærlighet. Plutselig er jeg der. Ja, men kjære venn, hva reiser du opp da? Altså, det er det sniker på deg, altså. Men er det religiøsitet, rett og slett? Og så ser jeg på denne statuen, og tenker jeg, hva er det som er så fantastisk med denne statuen? Jeg ser deg Jesus, han bærer korset, og foran han så sitter en kvinne på kne, og hun ser opp på ham, og han ser ned på henne. Og det jo nydelig hvordan Jesus møter blikkontakten med denne kvinnen. Hva var det jeg så? Han så ikke sånn ut. Han er jo alt for pen i klær. Herligheten har jo rivet opp dressen hans, ikke? Det er ikke sånn han ser ut. Det er ikke sånn det står i meg. Ikke sant? Men jeg var bare... Hjernen min gikk helt i spinn, og jeg tenkte, ja, jeg får lagt som jeg er litt ordentlig da. Så tenkte jeg, ja, Jesus, ikke sant? Og jeg så på denne dama som liksom satt her i kneet med et sånt klede, ikke sant? Det var kvinnen som tørka Jesu ansikt på vei til Golgata. Og jeg ser på denne dama og tenker, hvem er det der? Jeg ser på en sånn plakett da. Og så står det, Veronica? Nei, da friker jeg. Nei! Det står, jeg har ikke hørt om noen Veronica i Bibelen, altså dette er hvem Veronica, nei. Dette er ikke, altså jeg kjente alle mine sperrer var bare på. Og ja da, vi skal ikke ta imot, vi skal være forsiktig, det er ikke det. Mens Anita, hun lå der som en sånn, og lå på kne foran Jesus, og bare så opp på Jesus, og så på denne dama, og så på dette som er avbildet i et øyeblikk. Jeg så på det ytre. Hun så hva budskapet var. Sånn. Og så sier han til meg, Solfrid, du må knele. Nei, foran en sånn kjerke? Hvorfor var det så? Nei, du får ikke meg til å knele for hva som helst. Hva var det der? Stolthet. Stolthet. Jeg er bond ærlig, jeg deler eget liv. For jeg vet, jeg har vandret opp og ned med Jesus, og jeg tenkte, nei, jeg kommer sikkert til å holde meg så frisk og ren og alt det der greiene. Gikk rett på nesa i religiøse tullball før jeg visste ordet av det. Men i hvert fall, så etter en stund, så tenkte jeg, ja, jeg er jo tross alt gjest, og jeg må jo liksom, ja, liksom, han så meg litt rundt, og tenkte, ja, det er ikke noen folk her, altså. Og jeg liksom, ja, ok, da. Ned på kne da, og tenkte, au! Asfalt, knær, de er ikke 14 år lenger disse knærne. Au! Ja, så skal vi prøve å holde skråken mitt og liksom oppføre seg ordentlig. Ok, ja, det er hvor langt ned til bakken, ja. Og så sier jeg, se, sier jeg. Og jeg tenker, au! Og så sier jeg, se der. Og så får han meg til å snu hodet, så løfter jeg blikket, så ser jeg opp på det kledet som den kvinnen holdt.
Och du kunde bara se det från den vinkeln. Wow. Nedböjt. Kun böjd stolthet, kun nedböjd. Så såg jag att konstnären som hade lagat statuen, han hade lagat ett avtryck av Jesu ansikt i det klippet. Och det talade till mig så mycket om att hvis inte vi böjer oss inför han och ydmyker oss inför han, inte människor, men inför han, så går vi glipp av det han prövar att visa oss. Vi går glipp av skönheten. Vi har på vår maske om hur vi menar att ting ska vara. Och så ser vi inte skönheten. Och jag kände att det liksom var, tänk om jag hade gått glipp av det. Det var en hel preken för mig. Och efterpå så gick vi och satt oss på en bänk på bortsidan. Och Juanita, hon var ju helt där då. Så kommer det ett äktepar gående. Och de kommer och de springer upp och säger, åh, vi ska se på statuen. Se på. Ja. Ikke sant? Och de kommer ju gående. Utan kulturella, har du mött det? Disse kultur, det är ju vår religion idag. Kultur har blivit en religion. Så de kommer ju där då, man och dame. Och Anita, hon är där igen. Tänkte, åh, ska jag skriva lite så? Men Anita, hon uppsprätter upp, vet du. Och bara säger, åh, ja, du måste se. Och du ser det inte, visst inte. Men hennes önskan var att visa dem detta som jag hade uppdagat. Och de var så, ja. Fint det, ja. Vi hör vad du säger, ja. Ja, men det är på knäle så du ser. Ja. Hun kom og satt og satt bak på benken og sa sånn, åh, Jesus, vis dem. Men de var bare ute etter å se en statue. De var bare ute etter å se dette kunstverket. De så ikke skjønnheten i det budskapet som lå i den statuen. Så vi gikk bort en gang til, og så sier jeg dette, ja, men dere må bøye dere ned, for ellers så ser dere ikke. Hun ga seg ikke. Men de var sånn, nei, vi kjenner han som har laget denne statuen, vi har bare kommet for å se på ham vi. Og vi har ikke tenkt å bøye oss for noe som helst. Bare på grunn av det ville jo jeg bøye meg for at jeg kjente han, så hadde jo han laget noe her, og liksom, jeg hadde hvertfall gjort et eller annet. Stoltheten. Og det her med at de, og det gjorde at de gikk glipp av skjønnheten og budskapet i denne statuen. Jeg tenker, hvor ofte ser vi på innpakningen, og så går vi glipp av gaven. Så det lærte meg en god del om det her med at Gud, vår Jesus, han kan åpenbare seg i det mest usannsynlige klima. I det mest, der var jeg helt, jeg hadde tydeligvis blitt ganske så stengt og religiøs. Jeg hadde ikke, det var et eller annet som hadde gjort at det, liksom, du vet livet. Det der nye, den der friske kjærligheten, den der nyfrelsesgløden, den der hvor du liksom ikke bryr deg, bare sånn, åh, jeg elsker Jesus. Den, et eller annet sted, den dette, vet du, antageligvis i alt for mye kav og mas om alt jeg skulle gjøre for Jesus. Muligens det. Så med det som bakteppet, så har jeg lyst til å ta deg med til Esekiel i Gamle Testamentet. Så hvis du har med deg Bibel, så kan du få lov å være med. Hvis du synes det greit å bare notere, så det lov det. Men med det som bakteppet, så har jeg lyst til å ta deg med i Esekiel kapittel 1. Og det går egentlig, altså, det er jo noe jeg skal ha tak i her, men allikevel, jeg må lese hele kapitlet. Det går liksom ikke an å stoppe naturlig noen plass, jeg må lese hele kapittel 1. Jeg håper vi har det mot at skriften leses. Og så sitter du, det er ikke min oversett, så jeg ikke sender dere min bibel. Ta en titt på statuen, du.
Esekiel, Gamle Testamentet, så står det kapittel 1, og så leser jeg det første kapitlet. Det står det: Det skjedde i det 30. året, i den 4. måneden, på den 5. dagen i måneden, mens jeg var blant de bortførte ved elven Kebar, at himlen åpnet seg, og jeg så syner fra Gud. På den 5. dagen i måneden, det var det 5. året etter at kong Joakim var blitt bortført. Da kom Herrens ord til presten Esekiel, Busis sønn i Kaldeernes land ved elven Kebar. Herrens hånd kom over ham der. Og så begynner han å forklare. Og jeg så og se. Et stormvær kom fra nord. En stor sky med stadig flammende ild. En strålende glans omgav den, og midt i den, midt i ilden, viste det seg noe som så ut som blankt metall. Midt i ilden viste det seg noe som lignet fire livsvesener. De så slik ut. De hadde et menneskeskikkelse, og hver av dem hadde fire ansikter, og hver av dem fire vinger. Deres ben var rette, og føttene var som klover på en kalv. De blinket som skinnende kobber. De hadde menneskehender under vingene på alle fire sider, og alle fire hadde ansikter og vinger. Deres vinger rørte med hverandre. De vendte seg ikke når de gikk. Hvert av dem gikk rett frem. Ansiktene så slik ut. Alle hadde et menneskeansikt. Alle fire hadde et løveansikt. På høyre side og på venstre side hadde alle fire et okseansikt. Alle fire hadde også et ørneansikt. Slik var deres ansikter. De øverste vingene var utstrakt slik at to og to livsvesener rørte ved hverandre, og to vinger dekket deres legemer. Hvert av dem gikk rett frem, dit hvor ånden ville gå, gikk de. De vendte seg ikke når de gikk. Livsvesenets utseende var litt glør, som brant som fakkel. Ilden for omkring mellom livsvesenene, og de hadde en strålende glans, og det gikk lyn ut av ilden. Og livsvesenet for fram og tilbake like som lynglimt. Jeg så livsvesenet og se, det var et hjul på jorda ved siden av hvert av livsvesenet, og de vendte ut mot fire sider. Hjulene så ut som om det var gjort av noe som lignet krysolitt. De var alle fire like hverandre, og det så ut som om det var gjort slik at det ene hjulet var inne i det andre. De gikk til alle fire sider, og de vendte seg ikke når de gikk. Hjulringene var høye og fryktinngytende, og de var fulle av øyne rundt omkring på alle fire hjulene. Og når livsvesenet gikk, så gikk hjulene ved siden av dem. Og når livsvesenet hevet seg opp fra jorden, så hevet også hjulene seg. Dit hvor ånden ville gå, gikk de. Nettopp dit hvor ånden ville gå. Og hjulene hevet seg ved siden av dem, for livsvesenets ånd var i hjulene. Når livsvesenet gikk, så gikk også de. Og når de sto, så sto også de. Og når de hevet seg opp fra jorden, så hevet hjulene seg ved siden av dem, for livsvesenets ånd var i hjulene. Over livsvesenets hoder var det noe som lignet en hvelving, som blendende krystall å se til, utspent over hodene på dem. Under hvelvingen sto vingene rett ut, så de rørte med hverandre, og hvert av dem hadde på begge sider to vinger som dekket deres legemer. Når de gikk, hørte jeg lyden av vingene deres. Det var som lyden av store vann, som den allmektiges røst, en larm som larmen av en leir. Når de sto, senket de sine vinger. Det lød en røst over hvelvingen som var over hodet på dem. Og når de sto, senket de sine vinger. Og over hvelvingen som var over deres hode, var det noe som så ut til å være av safirstein, og som lignet en trone. Og på det som lignet en trone, var det en skikkelse som et menneske. Og fra det som syntes å være hoftene og oppover, så jeg noe som lignet blankt metall som ild å se til, med en ring av lys omkring. Fra det som syntes å være hoftene og nedover, så jeg noe som lignet ild. Den var omringet av strålende glans. Som synet av buene i skyen på en regnværsdag, slik var synet av glansen rundt omkring. Slik så Herrens herlighet ut, slik den viste seg for meg. Og da jeg så det, falt jeg på mitt ansikt, og jeg hørte røsten av en som talte. Og så får han da et budskap, og han får kallet sitt der.
om att han ska gå till barna med det fräcka ansikten och så vidare och så vidare. Och det står att han inte ska vara enstridig som den enstridige i ätten och så vidare. Det här är nydligt, det har jag hört så många gånger. Och så många gånger så är jag fasaden. Och så många gånger tänkte jag, åh. Jag vet inte om du är sån som mig, att när han beskriver det här, så jag detter ut. Jag bara, det var ett ansikt, och så var det ögonen, och så var det, och så, blöva ansikt, och så, och så jul inne i jul, och så över där, och så, jag prövar liksom att damma ett bild av, vad är det han prövar att fortälla? Åh, halleluja, det är symbolik i alla sammen, ja då. Men vad betyder han disse symbolene? Och tänker du säkert att nå, efter igår, så ska jag komma och förklara dig all symboliken. Nej, men det finner du själv. Jag har lyst att ta dig med i vers 1, 2 och 3. Tillbaka till vers 1. I första versen så står det, och det skedde i det 30:e året. Hur gammal var Jesus? 30. Hur gammal var en färdig utdannad präst, rabbi? 30. Det året då han var 30 år, då var han färdig utdannad till att ha sin tempeltjänste. Och det är ganska precis där, den 4:e månaden, på den 5:e dagen i månaden, och medan jag var ibland till bortförte vid elven Kebar, att himlen öppnade sig och så synde från Gud. Så jag, alltså, han var 30 år gammal. Vi vet att, hvis, kanske för det som också fick med det nu av undervisningen igår, så vi vet att då var han alltså färdig utan att gå in i sin prästetjänste. Så han var allt han hade gjort sedan han var barn var att studera ordet och skriften och studera Toran då, speciellt första till femte Mosebok och alla de andra profeterna. Hans hela hans liv hade handlat om och tjene i tempelet. Han kunde vara tötter, han kunde vara bokstav, han visste om alla offringarna, han kunde alla reglerna, och kan man säga, de som var utdannade då, de var på något sätt så som dagens egentligen slags typ advokater. Men förklara det så är det så på något sätt, hvis man gick då, hvis man hade en sak då, låt oss säga att liksom, jo, nej, nu har jag varit, jag har varit och stjärt ett esel. Jag kan inte säga att jag stjärt en bil, för det var inte det. Jag stjärt ett esel. Inget sant? Och så, jag har stjärt ett esel. Åh nej, detta måste jag få ordna upp i. Jag vet att jag tränger straff, och det är sådana och sådana och sådana. Och så önskar jag att omvända mig, och jag önskar att stjärna mer, och bla bla bla. Så går jag till rabbin, och så förklarar jag. Så säger jag, okej, vad har du gjort? Ja. Jo, nej, jag stjärt ett esel. Ja, vad var bakgrunden för att du stjärt det eselet? Liksom var det planlagt? Eller var det bara på impuls? Ja. Nej, du skjønner att liksom, jeg hadde egentlig, jeg slet, for jeg hadde så utrolig vondt i beina, og så hadde jeg med meg en venn, og jeg orket ikke å bære den lenger, så jeg la den opp på det esene, sånn, og da tok vi, så det var jo egentlig ikke planlagt, og det var, men ikke sant, så kanskje så vil jeg liksom på en måte fortelle min sak da, hvordan jeg opplevde at dette var før, ikke sant? Og han da som en rabbi, som en lovlært som kunne skriftene, ville da si, ok, ja, da utifra hva skriften sier, altså paragrafene, det loven sier er at hvis du har gjort det, og du har gjort det med overlegg eller uten overlegg og så videre sånn, så det som er tilpasset, altså det er straffet for det, er at da må du offre en krige, eller da må du offre en tukkeldur, eller hva som helst, at det er offringer, det er prisen du må betale for at Gud skal slippe deg fri. Det er dommen. Så var dette de holdt på med. De kunne være tømte av skriftene for å vite nøyaktig, hvis
du har gjort det, så må du gjøre det, og da blir du fri fra det. Og hvis du gjør det da, så kan jeg si at da kommer Gud til å tilgi deg, så da kan du være fri til å gå videre og gjøre. Altså sånn, det var det de holdt på med. Det var hele livet var å tolke loven, og til å stå som en representant i forhold til hva sier Gud. Sant? Det mange som tror de har den tjenesten i dag. De oppfører seg som de har. Ja, men, oi, asså, ja, du har gjort det, ja, men da er ikke noe for deg. Ja, hør på han, ja, vet du, å, Gud, jeg ser på. Jeg husker det var en som, han, Ludvig Karlsen, han døtte noen, og så full neddykkelse i vann, da. Og så fikk han så utrolig kritikk, fordi at han hadde døpt en som røyka. Kan du døpe folk som røyker, og få de havner i helvete, i det hele tatt. Og så han bare på dem, alene for evangeliet, for han er hos Jesus nå. Så han bare på dem, og så sa han, ja, jeg døper baktaler også, jeg. Så mange tror de har denne tjenesten av å peke på hva alle andre gjør feil og dømme andre. Vi har ikke fått fordømmelsens tjeneste. Vi har fått forlikelsens tjeneste, forsoningens tjeneste. Ja. Uansett da, tilbake til vår gode venn, Esteg, presten. Ferdig utdannet, halleluja, han har gjort sin greie, alt han kjenner er tempelet, og tempelet, og det som er der, det er liksom det store og det høye, og han vokter Guds nærvær. Jesus, som den store Yahweh, som den store Gud, hans nærvær hviler i tempelet. Alt han vet er at hvis han skal være sammen med Gud, så må han til tempelet. Hvis han skal til med Gud, så må han til tempelet. Hvis Gud skal være med ham, så må han være der hvor Gud er. Alt som er i hans bevissthet er at bare jeg kommer til kjerka, bare jeg kommer der hvor Guds nærvær er, bare jeg får være der hvor alle sier at Gud er, da. Og det var alt han hadde trodd på. Alt han hadde trodd på. Hvis skriften sier sånn, så er det sånn. Sier skriften det, så er det sånn. Hvis skriften sier det og det, så er det sånn. Og det står også i Bibelen, så står det sånne ting i Gamle Testamentet som han også da leste. For eksempel sånne ting som at hvis et menneske gikk inn i det aller helligste, så hvor han ikke hadde lov til å gå, sant? Da ville han dø. Det var sånn. Og vi har jo hørt historier, ikke sant, om at dette med at når prestene gikk inn for å gjøre tjeneste i det aller helligste, inne ved paktsorken, så bandt de et tau rundt ankeren deres, for at hvis de falt døde om, har vi hørt, så måtte de dra dem ut. Min tolkning er helt annerledes. Min tolkning er sånn, og du kan godt, altså, kanskje godt mulig ha feil, men utifra det andre jeg har sett, min tolkning er sånn at når de kom inn der og var i tilbedelse, så kom Guds nærvær så massivt at de ble bare slått ut av Guds kraft. Så for at de skulle komme seg ut derfra, så måtte de dra dem ut. Yes. Vi tror på en god Gud. En barmhjertig Gud. En hellig Gud. Så ja, men hva med de som da døde ved å røre ved arken i Gamle Testamentet? De rørte ved arken uverdig, med urene motiver, med feil hjerte. Og det skaper åndelig død. For du skal ære Guds nærvær. Men uansett da, så ser du da vår venn, Esekiel. Han sitter der, han sitter ved bredden av elva, ved Kebar. Ja, hvor er det da? Ja. Du skjønner at disse var bortførte. Han hadde hele livet sitt, han hadde kone, han hadde hus, han hadde hjem, han hadde prestetjenesten, alt var lignet opp, alt var perfekt, alt var klart for et perfekt liv til å bare leve i velsignelse, alt var helt nydelig. Og så startet det så at de ble bortført, de ble tatt av andre konger, de ble bortført og de ble drivet ut til å være slaver for kong Nebukadnesar. Og det skjedde i tre økter, og i en av disse øktene så var altså Esekiel, som var prest på den tiden. Han ble bortført sammen med de andre. Og det er jo fælt. Jeg vet ikke, på en måte, jeg har vært litt sånn at jeg tenker sånn, når jeg kjenner Guds nærvær, når jeg kjenner liksom, det er godt det som jeg kjenner, og tenker, da er Gud med meg. Nå er Gud med meg.
så er det sånn, hallo? Hallo? Hvor er du? Hvor? Du, liksom på en måte du tenker, hvor ble du av? Og vi er mennesker, vi har det sånn. Og ja, hvis du leser skriften, så vet du teologisk at han aldri skal slippe deg og aldri forlate deg. Men det føles ikke sånn. Men du må være ærlig. Det er liksom sånn, hallo, har du glemt meg? Ezekiel, han knytta nærværet til noe som var kjent. Han knytta nærværet til disse tingene. Så kommer dette her med at han blir bortført. Jeg prøver å danne bakteppet her nå litt, bare for at du skal forstå. Det som skjer i det at, altså, de blir jo da fanget. De blir kastet ut av tempelet, ut av den tjenesten, ut av det som de har jobbet for hele sitt liv. Det de har drømt om, alt dette her. De blir kastet ut av det. Og kongen, han kommer og så sier han dette. Hæ? Ikke nok med at jeg skal bare hive dem ut og gjøre dem til slaver, men jeg skal ødelegge denne guden deres også. Jeg skal ta møblene, jeg skal ta alle smykkene, jeg skal ta alt mulig, jeg skal gå inn i det aller helligste, og skal hente alt som er der. Og jeg ser ikke, han sier, yes, det er bra. Ja, for hvis han går inn der, da kommer han til å dø, for det sier skriften. Det som skjer er at de går inn og de stjeler alt, og ingen dør. Ingen dør av å gå inn. Det er ingen som dør. Hvorfor det? Så han begynner antageligvis å vakle og tenke, ja, men det har trodd på alltid. Det står faktisk i Toraen, så står det at hvis noen går inn i helligdommen, så vil han dø. Nå kommer den hedne inn der, og han dør ikke. Kan jeg stå, ha Gud virkelig sagt? Er skriften til å stole på? Han begynner å vakle i sin tro. Når han ser at det er jo ikke sånn som han trodde at det var. Og alle hans trosoppfatninger er koblet til det han har lært, og det han har lært oppimellom, sant? Så blir han bortført, han sitter der ved elva. Men før det, så har kona hans blitt, unnskyld hvis jeg støter noen, men sånn er det faktisk. Dette her var ikke noe sånn her, jeg har bare lyst til å ha en slave, kan du bare være med meg, så skal vi gå en tur. Nei, de var grusomme. Så alle kvinnene, mer eller mindre, de ble voldtatt, torturert og drept. Så kona til Ezekiel, han opplevde disse tingene i det de ble bortført, før han kommer til dette punktet her. Så han har mistet kirka si, han har mistet yrket sitt, han har mistet troen sin, han har mistet alle opplevelser. Hvor er Gud nå? Jeg kan ikke møte ham mer, han er jo der, og nå er han plutselig ikke der. Hva skjer? Altså, det er noe som, synes du at det var en dårlig dag? Jeg tror han hadde en ganske dårlig dag. Så kona er da ødelagt og drept. Og han har antageligvis vært vittne til det. Ikke nok med det, det var verre, skjønner du. For når de da skulle ha disse mennene, disse unge mennene, til å tjene i sitt rike, så hadde de en kriterie for at de faktisk kunne få lov å overleve og tjene i det rike. Jeg vet ikke om du vet helt hva det var. Han måtte stå i kø og vente på å bli kastrert. De kastrerte alle unge menn. Altså ikke nok med, han hadde mistet Guds tråd sin, mistet livet sitt, mistet hjemmet sitt, mistet kjerka sin, mistet kona sin. Nå mistet han også den delen av det fysiske i livet hans. Og det de gjorde den gangen veldig ofte var, altså, kan man si du kunne ha den korte prosessen, men det de stort sett gjorde, det var at de tok to steiner og knuste det som var. Så hvis du synes, ja, jeg ser ansiktene deres, men vet du hva, vi kan ikke på en måte, nei, dikke, og Gud, og dikke, vet du hva, dette var grusomme tilstander. Så jeg, har du en dårlig dag? Jeg tror han hadde en. Jeg tror han hadde det ganske fælt. Han hadde mistet absolutt alt. Og mens han da er ødelagt på det her, han skulle liksom egentlig være på starten av livet, så var livet hans i ruiner. Det var ikke sånn, men ja, liksom, in God we trust, det var ikke der, altså, det var bare sånn, ok. Og den ytterste og ypperste ydmykelsen var at de da ble satt til å tjene i tempelet til avguden.
Han het Ishtakar, denne avguden. Så ved Kebar, ved elva Kebar, så var han plassert sammen med de andre for å tjene I tempelet til en avgud. Og der sitter han. Hvor Gud nå? Han var jo der. Hvor alt jeg kan, alt jeg vet? Han kan ikke bruke noe av det han har. Han ribba for absolutt alt. Han sitter nok der og lurer på, Gud, hvordan skal jeg finne deg nå? For han trodde at Gud var begrenset til et geografisk sted. Du har forlatt meg. Du har tillatt at skulle du beskytte meg? Står det ikke at liksom, etter hvert som liksom, så vi vet om dette med salmen 91 og sånn, liksom, skal ikke du beskytte meg? Jeg ikke elsket. Alle disse troskrisene som mennesker går igjennom, det ikke noe nytt. Så mens han da sitter der, sant? Og tror at han forlatt av Gud, og at alt over, så får han et syn. Der. Sittende. Sitter. Her. Det han ser på er tempelet. Han ødelagt, han mosa, han har ikke noe igjen, han har ingenting. Han sitter der sammen med andre som ikke har noen ting. Han strippa for alt, han har ikke autoritet. Han sitter bare der sammen med alle de andre slagene som ødelagt. Og ser på dette tempelet og tenker, jaha. Ja, hvor Gud nå? Han skulle være I Guds store nåde. Så åpenbarer han seg på en helt ny og villere måte enn han noensinne kunne tenke seg. Når han var I tempelet, så var han begrenset. Han så, ja, hvis jeg gjør sånn, så blir det det. Hvis jeg gjør det, så blir det sånn. Hvis jeg gjør det, så blir det sånn, og sånn, og sånn, og sånn. Ikke sant? Han var begrenset I tempelet I forhold til alt han hadde sett, alt han hadde lært, alt han hadde opplevd, alt det. Så han tenkte, Gud, kan du ikke dukke opp her? Men vet du hva? Midt I det verste mørket, midt foran et avgudstempel, der hvor de tilba andre guder, midt I det, der dukker Gud opp. Og du sier til meg, Solfjell, du kan ikke gå inn I et sånt der hindristempel, for det der blir det, det farlig. Du kan ikke gjøre hva, sa du? Hvor stor Gud har vi? Hvor stor han? Han åpenbarer seg for Esekiel der med syner. Så Esekiel, når han prøver å forklare det her, så sier han, ja, du skjønner at det, altså, jeg satt jo der da. Og så plutselig så jeg, og så, men det så ut som, men egentlig så, hvor mange ganger har du hatt Guds opplevelse det ikke mulig å forklare? Ja, men, og så prøver du å finne ordet, men det finnes ikke. Ja, men du skjønner at jeg kjente bare et sånt Guds nærvær. Hvordan føler du det? Nei, det vet jeg ikke. Ja, men, jeg kjente at Jesus var bare så til stede, og det var så utrolig. Og så prøver du å forklare, og så gir du opp, for at du får stå der og bare, hæ? Hva snakker du om? For det finnes ikke ord for å beskrive det som Gud gjør. Så ikke sant, noe av det som jeg leste I sted, sånn der vers 26, ikke sant, så sier han, ikke sant, noe som så ut til å være safirsten, men vet ikke om det var det da. Og så lignet en trone. Hvem var det? Ikke sant? Jeg tror det var det. Og så på det som da lignet en trone, ja, det var en skikkelse. Ja, han så ut som et menneske da. Men det ikke sikkert om han var et menneske, for han så ikke ut som et menneske heller. For det som så ut var hoften oppover. Men var det hoften oppover, tror du? Ikke sant? Og det så jeg noe som lignet på blankt metall. Men jeg ikke sikker om det var det, fordi at det var jo egentlig, det så jo ut som brennende. Så jeg sier, altså, det han famler etter ordet. Han prøver liksom å jeg så altså, det var noe som lignet, altså hvis du ser på ord, han prøver å uttrykke for folk at det liksom, Gud større enn tempelet. Gud større enn det alt
Gud få oss ut av det mønstret vi har hengt oss opp i. Jeg håper vi slipper den runden der. Men han må få oss ut av det mønstret vi har hengt oss opp i, sånn at vi faktisk kan få lov til å erfare ham på nytt. Jeg har folk som sier, ja, man skjønner at jeg er en ørken akkurat nå, Solfrid. Ja, og det er litt sånn, du kjenner at de pusser litt på glorien, at jeg er litt hellig, da. Ja, man er litt ute i ørkenen, ja, det er tungt, ja, det er fælt, ja, det er helt grusomt. Men hvis du leser Bibelen om hvordan det er å være i ørkenen, der er de store Guds åpenbaringene. Der vinnes seier over djevelen. Der er den brennende busken. Der foregår et bryllup. Der foregår alle de store tingene. Så hvis du er en ørken, gratulerer. Se deg om etter en brennende busk. Se deg om etter. Ikke sitt og klag under en gyvelbusk. Men vær på jakt etter at Gud skal åpenbare seg på en ny måte. Større for hjertet. For hver dag som går. Større, sterkere, bedre, allestedsnærværende. Når alt er over, da begynner det. Når vi kommer til slutten av oss selv, da kommer han til. Han som er miraklenes Gud. Det er da det er mulig å gjøre det som er umulig. Alt er mulig. Hvis vi ser på det ytre, du kan jo lese om trokjempen, Abraham han så på seg selv, alt var uttørket, alt var overalt, ikke sant? Og så kommer Gud. Men vet du hva, hvis du tror at du har en dårlig dag, så se på Ezekiel. Og kall til Ezekiel. Kjære Jesus. Jeg har lyst til å lese litt til, er det greit? Kapittel 2. Fra verskjeden, han sa til meg, menneskesønn, stå opp på dine føtter så jeg kan tale med deg. Og da han talte til meg, kom ånden inn i meg. Med stor å. Han fikk meg til å stå på mine føtter, og jeg hørte på han som talte til meg. Og han sa til meg, menneskesønn, jeg sender deg til Israels barn. Han var det som stoppet. Menneskesønn, menneskedatter, jeg sender deg til Morsjø. Jeg sender deg til Finnmark. Jeg sender deg til Trondheim. Jeg sender deg til Bergen. Jeg sender deg til Oslo. Jeg sender deg til Israels barn, til hedningene, til opprørerne som har gjort opprør mot meg. De og deres fedre har vært troløse mot meg helt denne dag. Til barna med de frekke ansiktene og harde hjertene, sier jeg deg. Et nytt kall. Og du skal si til dem, så sier Herren Herren, enten de hører eller lar det være, for en gjenstridighet er de, så skal de vite at en profet har vært midt i blant dem. Men du, menneskesønn, frykt ikke for dem, og frykt ikke for deres ord, for nesler og toner er det omgitt av, og mellom skal frykt ikke for deres ord, og bli ikke forferdet for deres åsyn, for en gjenstridig ett er de. Du skal tale mine ord til dem, enten de hører, eller lar det være. For gjenstridig er de. Men du, menneskesønn, hør på det jeg taler til deg. Vær ikke gjenstridig som denne gjenstridige etten. Lukk opp din munn og et det som jeg gir deg. Og jeg så og se, en hånd var rakt ut til meg, og i den var det en bokrull, og han brettet den ut foran meg, og det var skrevet på den både på fremsiden og på baksiden, og det var klagesang, sukk og verop som var skrevet på den. Og så kan man lese videre hvordan han mottar ordet, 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 og får beskjed om å gi ferskt brød, ferskt brød, ferskt brød, ferskt brød. Hvem er ordet fra himmelen? Det er Jesus som kom ned. Det er Jesus. Midt i det du står i, uansett hvor vanskelig det kan være, om du har vært der eller på vei dit, så leit etter Guds åpenbaringer. Midt i det her, så tror jeg, og så kan du si, nå er Hans kalt en profet, men jeg vet ikke hva du er kalt til, det er jo sånn, det vet jo du og Gud.
Men du kan reise deg selv om alt ligger I ruiner. Selv om alt over og folk ser på deg. Altså, du da? Gud med deg, sier du liksom. Hallo? Tror du ikke de sa det til Ezekiel? Ja, særlig han med deg. Han kastet deg ut av tempelet, og ikke har ikke beskyttet deg. Liksom, kona di vekk. Altså, alt ødelagt. Du har ingenting. Du strippet for absolutt alt. Ja, sier Gud med deg, ja. Ja da. Ja. Ja. Men hvis han hadde blitt værende I regler, rutiner, I sin oppfatning at ja, men det bare der Gud Hvis han hadde blitt værende I sine gamle spor og tanker og måter å være på, så hadde han gått glipp av både kallet og å se hans herlighet. Han hadde gått glipp av alt sammen ved å tviholde på sine rutiner. Og da tilbake til min lille historie I begynnelsen. Det ikke en sekel opplevelse. Men det her med at når jeg var villig til å bøye meg, knele foran noe som jeg synes var helt på grensen til ugudelig, hvilke trudige tanker jeg tenkte. Men jeg var villig til å kaste til sies alle mine oppfatninger og min frykt. For det mye frykt som gjør at vi blir religiøse. Når jeg var villig til å gi slipp på det, så fikk jeg se hans ansikt, der jeg minst ventet det. Vi finner trygghet I alle våre lover og regler og bud. Vi skal ikke kaste skriften til sies, men vi skal se etter hans nærvær og hans åpenbaring. Og så må vi være villige til å bøye oss ned. Gjerne helt ned. Helt ned. Og når du da løfter blikket og ser opp på ham, så ser han ned på deg. Og så sier han, reis deg. Reis deg. Reis deg, stråleglans. Reis deg, min glans. Reis deg. Reis deg. Og han tar deg ved handen, og så løfter han deg opp. Og så sier han, du min. Og jeg din. La oss gå sammen. Nå skal jeg vise deg større ting. Jeg skal vise deg høyere ting. Jeg skal vise deg mer. Ja, vi har en så stor Gud. Om du ikke fikk åpenbaring nå I hva disse hjula og øynene og all disse symbolikken. Ikke heng deg opp I all symbolikken. Heng deg opp I menneskene som opplever disse tingene. Se dem. Møt dem, sett deg inn I det, og se hvordan Gud virker igjennom dem og blir inspirert. For Gud I går og I dag den samme, ja, til evig tid. Han har ikke forandret seg. Jesus var til stede I første mosebok, I andre mosebok, I tredje mosebok. Uansett hvor du leser I skriften du leter til Jesus, så var han der hele tiden skjult til stede. Men til stede. Så kan du si at min oppfordring til deg I dag rett og slett bare det her. Du villig til å gi slipp på disse rammene av alt det her og ta tak I det som Jesus legger foran deg for å strekke deg lenger ut for å gi deg den kraften. Kan du, altså, hadde jeg sett det der? Hadde jeg sett det der? Etter det, Ezekiel han gikk ut og den hakka på døren styret, men han visste hva han hadde sett, han visste hva han hadde opplevd, han visste hvem han var, han visste hva han var kalt til, han visste alt det her. Når han sett hvor mye de prøvde å ta han etterpå der igjen, så bare, men Gud med meg. Han hadde ingen problemer med å komme med både dårlige og gode nyheter. Han hadde ingen problemer med å gå folk rett imot. Han holdt ikke livet sitt kjært. Han bare kastet seg ut I det, og han fikk et forferdelig oppdrag, for han var en av profetene som kom bare med dårlige nyheter, stort sett. Men han kom med noen av de beste også. Fordi han hadde vært igjennom det han hadde vært igjennom, så kunne han stå I det kallet han fikk. Men han måtte bøye seg. Han måtte bøye seg. Han måtte ned der. At han ikke var, her og jeg, store presten. Han måtte sitte sammen med vanlige folk.
Gjør som Gud, bli menneske. Vi må være iblant folk. Vi må være der hvor folk er. Altså, vi vil la Gud åpenbare seg der hvor han vil. Om det skulle faktisk være på en pub. Jeg beklager hvis jeg tråkker på noe her. Om det skulle være på et eller annet diskotek. Om det skulle være i et eller annet... om du skulle være ute i hagen til Jehovas vitner. Altså, om, uansett. Gud er større. Gud er større. Han som er med oss er større enn han som er i verden. Han, kan du si det, pastor min, kjære Tøllebakk, han sa her, det var så utrolig genialt, han sa at vi ber om beskyttelse fra morgen til kveld. Han sier, den som burde be om beskyttelse, det er djevelen. For når vi begynner å skjønne hvem vi er, og hvilken autoritet vi har fått av Jesus, så er det jammen djevelen som burde be om beskyttelse. Fordi at når vi begynner å reise oss i det Gud har gitt, så trenger ikke vi, for vi er kledd i Jesus. Jesus har seiret. Vi har alt i ham. Jesus har seiret fra Golgata. Vi har all makt fordi han har sagt at vi har det. Han sier, i mitt navn skal dere gå. Vi har alt det Gud sier at vi har. Så egentlig, djevelen vet hvem Jesus er, og han skjelver. Så han burde være den som sier, å, hjelp! Ikke vi. Å, nei, det er så ut etter meg. Å, det er så fælt. Nei. Amen. Har du fått tak i noe? Yes. Halleluja. Halleluja. Men jeg har ikke sett alt. Altså, jeg har ikke gripet i alle disse tingene. Men det er sånn, jeg kjenner at det. Jeg har lyst til, liksom, sånn som Paulus sier, jeg strekker meg ut. Jeg har lyst til å strikke troen min. Jeg har lyst til å strikke meg. Jeg sier ja. Jo, så plutselig, ja, ditt og datt og ja. Altså, jeg var jo sånn, ikke sant? Jeg hørte en predikant sier, ja, det der har jeg preket om nå, ja. Ja. Mm. Så jeg fikk jo ikke tak i budskapet, for jeg sa til den, nei, det der, det har jeg. Mm, ja. Og så satt jeg som jeg folk begynte å vittne om ting, ja, det har jeg. Jeg bare, ja, ja. Og det er så løst å fortelle min historie. Jeg var blitt helt, jeg skjønner ikke hvordan det skjedde. Jeg håper jeg har blitt kvitt noe av det, men jeg vet ikke. Synd til meg hvis jeg er litt sånn. Det er det vi har menighet for. Men hvis du har fordømmelsestjeneste, så kan du ta den. Paulus han sier liksom, jeg glemmer det som ligger bak. Og det betyr også det gode erfaringen, alt du kan, alt du vet, alt det her. Få av deg den hatten. Og så strekker du deg ut etter det Jesus gjør i dag. Der han åpenbarer seg i dag. Der han står i dag, der han går i dag. De menneskene han møter i dag, det han tenker i dag. Når du tenker for morsen, liksom, Herre, hva er dine tanker for morsen? Når du møter et menneske, hva er dine tanker for denne personen? For du kan gå og begynne å strekke deg, og strekke, og strekke, og strekke. Jeg har en venninne som har en sønn som har voksesmerter, og har strekt seg så fort, fordi han vokser, at han har strekkmerker opp etter hele siden. Og det kan si vi damer, vi vet om strekkmerker. Men det er vondt. Når du vokser fort. Men det er nødvendig. Det er nødvendig. At hvis det rekker oss, og får vi et strekkmerke underveis, ja, ja, ja. Ok da. Det får ikke hjelpe. Vi må strekke oss ut. Langt utover vårt eget vett. At vi kan, at vi vet, at vi forstår, at vi tror. Alle disse tingene her sånn. Og så må vi slippe takere. Slipp garna. Og gå. Som jeg sa i går, Jesus sa, følg meg. Han sa ikke hvor. Men han gjorde ikke det. Ja, hva skal vi gjøre nå? Hæ? Skal vi strekke oss? Det jeg håper er liksom med det med når jeg deler disse tingene, så håper jeg på en måte at jeg kan få lov å formidle hvor stor Gud er, hvor stor Jesus er, og hvor viktig han synes du er. Jeg ser ikke hva regnet som er ubrukelig i menneskers øyne. Han var kastrert, han hadde mistet alt. Han hadde ingenting, han hadde ikke noe ektefelle, han hadde ikke noe. Men i Guds øyne, så var han utvalgt fra før han
ble dannet i mors mage. Og Guds plan var over ham hele veien. Og det blir alltid som Gud har sagt. Men vi må si ja. Vi må si ja. Mennesker kan kanskje forkaste deg og si mye rart om en Gud. Men han sier, nei, jeg vil ha deg. Jeg valgte deg. Du er min. Jesus, tusen takk for at vi kan få lov til å lese Bibelen og finne din storhet. Her er mer om at du må bli større for hjertet enn noensinne. La det ikke være trangt rom i hjertene våre, Herre. La det ikke være sånn at det sniker seg på en eller annen sånn merkelig religiøsitet, eller et eller annet sånn forstå-seg-på-greier, eller la det være sånn, Jesus, at vi til stadighet tar en tur innom deg og vasker føttene våre for alt det skrot og sånn som bare klister seg til oss, Herre. Takk at du har renset oss med ditt dyrebare blod. Men Herre, hjelp oss til å leve ut den plantegningen som du har over livet vårt. Jeg ber Herre om at du skal vise hver enkelt av oss større dybder av deg fremover. Og kanskje det vil være sånne som vi ikke klarer å forklare. Men la det være noe som drar oss fremover. Noe som løfter oss opp og ut av det vi er i. Noe som løfter oss opp og ut av vår egen tanke om at det nytter ikke og alt er over og uffa meg. Takk Jesus at du vet hvordan vi har det. Takk Jesus at vi kan ha gode dager. Og vi kan ha dårlige dager, men du er akkurat den samme. Her er når stormskyene kommer, så hjelp oss til å se etter herlighetsskyen midt i stormen. La oss se etter herlighetsskyen som er deg, midt i hvem som helst storm. Når vi har blikket festet på den, så vet vi at da har du full kontroll. Amen. Jeg vil gjerne at det skal være åpent hvis du ønsker forbønn, for det vil alltid være mulighet for det. Men det skal ikke være på en måte som regel og ritual og det hele, at ja, nei, så går vi til forbønn, så går vi til kaffe, og så går vi hjem. Altså, det må være at du kjenner at du står med meg og be. Men jeg har lyst til, det jeg egentlig jeg har mest lyst til, er bare å tilbe. Å vise ham den ære han trenger, og ydmyke oss og løfte ham opp. Ikke ydmyke hverandre, men ydmyke oss innenfor ham, om det er å sitte eller stå eller ligge eller hva man vil. Men dette her med faktisk å erkjenne at Gud er Gud. Gud er Gud. Uansett hvordan dette landet havner, uansett hvor mye vi hører nyhetene, Gud er Gud. Han har full kontroll. Det blir sånn som han har sagt. Jesus, det er faktisk bedre nå enn noensinne. Fordi at du sier det er bedre nå enn noensinne, altså, det er så sært og det er så grusomt med ditt og datt. Nei, faktisk det er bedre nå enn noensinne. Det er det. Bare gå noen århundre bakover, skal du se tortur og heksebrenning og alt mulig rart. Var det bedre før? Nei. Jesus jobber med saken. Og evangeliet går frem som aldri før. Det er så mange mennesker som høstes inn for himmelen. Og Gud har tenkt å gjeste Norge på en så spesiell måte. Og du kan ikke stoppe det. Ha. Ha. Det er noen som stopper møtet her fordi at det er sånn. Nei,
Ingen kan stoppe Gud. Ingen kan stoppe ham. Det du, Lysofa, som stopper deg selv og begrenser ham. Men det ingen som kan stoppe møtet. Om det hadde sittet i 8 hekser her, de hadde ikke kunnet stoppe et møte. Fordi vår Jesus den levende Gud som har seiret over alle ting. Det hadde vært nødt til å bare legge seg på sitt ansikt innenfor ham. Uansett hva du frykter, ingenting trenger du å frykte når Jesus her. Hvis du redd for, å, tenk om du ber det et eller annet. Nei, glem nå det.